Globale og lokale ekstremalpunkt. Dette er en illustrasjonsfigur som illustrerer hva vi mener med globale og lokale ekstremalpunkt. Men la oss være litt mer spesifikk i den sammenhengen. Et ekstremalpunkt er et minimums- eller maksimumspunkt. Vi har to typer ekstremalpunkt. Det er lokale ekstremalpunkt og globale ekstremalpunkt. Her har vi et globalt minimum, fordi at det er det minste minimumet på denne funksjonen. Her derimot så har vi et lokalt minimum, fordi at det er det minste punktet i nabolaget, men det er ikke det minste når vi ser på det hele, totale funksjonen. Videre så ser vi at det her er et globalt maksimum, fordi at det er det største og øverste og maksimumpunktet på grafen. Det her er et lokalt maksimum, fordi at det er det største punktet i nabolaget, men det er ikke største når vi ser på hele funksjonen under ett, for da er det dette som er størst, og da er dette et globalt. Her har vi et lokalt maksimum, fordi at det er maksimalt i nabolaget. Men for eksempel dette punktet, eller punkt som går oppover her, er jo større, for eksempel det punktet der. Så det er lokalt maksimum i den forstand at det er det største i nabolaget. Så ser vi på dette punktet. Det er et lokalt minimumspunkt. Og det er lokalt minimum fordi at det er det minste i nabolaget. Men funksjonen går jo videre nedover her sånn, så det er jo mange funksjoner som er mindre enn det lokale minimumet her. For eksempel dette punktet, eller dette punktet, eller dette punktet, og så videre. Derfor så er det at dette bare et lokalt minimum. Definisjon av lokale ekstremalpunkt. Det vi her skal gjennomgå er veldig teknisk, men la oss bare gå gjennom det, for det vi sa på forrige slide med figurene illustrerer det, men vi må bare gjennom det tekniske, så la oss gjøre det. Et punkt X er et lokalt minimumspunkt X dersom det finnes et epsilon større enn 0, slik at f av x er mindre eller lik f av x pluss d, hvor d er da i intervallet x minus epsilon, x pluss epsilon. Da ser vi at denne funksjonen er da minst i nabolaget. Et punkt x er et lokalt maksimumspunkt dersom det finnes en epsilon større enn 0, slik at f av x er større enn f av x pluss d, hvor d er da med i intervallet x minus epsilon opp til x pluss epsilon. Med andre ord, f av x-en er da størst i nabolaget. Definisjon globale ekstremalpunkt. Et punkt x er globalt minimum dersom f av x er mindre eller lik f av x prim, for alle x prim, ikke bare i nabolaget. Et punkt x er et globalt maksimumspunkt dersom f av x er større eller lik f av x prim, for alle x prim, altså alle, ikke bare nabolaget. Det var den tekniske definisjonen av globale ekstremalpunkt. Eksempel. La oss se på tredjegradsligninga f av x lik x i tredje minus 3 halve x i andre minus 2x pluss 7. Oppgave A. Regn ut f derivert av x. Oppgave B. Tegn fortegnsskjema for den deriverte. Altså, vi skal gjøre en diskusjon på når f derivert av x er positiv og når den er negativ. Tegn grafen til f av x og marker på figuren når f derivert er positiv, når f derivert er negativ og når f derivert er null. Marker på figuren ekstremalpunktene.
Løsning. Oppgave A. Første deriverte er. Vi skal derivere f av x med hensyn på x. Og f av x er gitt ved følgende tredjegradsligning som var oppgitt i oppgaven. Dermed tar vi altså den deriverte, derivert med hensyn på x, og det er denne funksjonen vi altså skal derivere. Og det vi ser vi gjør, vi tar altså bare denne og putter den inn hit nå. Det er første steg. Deretter så bruker vi da hovedregelen for derivasjon, som sier at dersom vi har en funksjon på denne formen, altså et polynom, a, x, i, nt, da er den deriverte av f av x, derivert med hensyn på x, n ganger a ganger x i n minus 1, altså eksponenten går n etasje ned, om du vil. Da får vi at den går ned, og vi får 3x i andre, minus 3 halve, og så går 2 ned, så får vi da 2x i 2 minus 1, og vi får derivert av minus 2x, er da x i første om du vil, så er det da, går 1 ned, så det blir 2 ganger 1 om du vil, og så blir det 2 ganger 1 om du vil, og så blir det x oppe i 1 minus 1, og husk at x i 1 minus 1 er det samme som x i 0 til, og det er det samme som 1. Derfor så blir det 1 der nå. Og da ser vi at en 2-en der og en 2-en der stryk, så vi får 3x i andre, og så blir det da 3x der, og så blir det bare minus 2. Da har vi funnet den deriverte, og vi er ferdig med oppgave A. Løsning B. Første deriverte, f derivert av x, er en andregradsligning som kan faktoriseres. F derivert av x er 3x i andre minus 3x minus 2. Det fant vi i forrige deloppgave. Så tar vi en 3-faktoren der og en 3-faktor der, og så ganger vi med 3 og deler med 3. Og da kan vi sette 3 her nå som en felles faktor utenfor, og får x i andre minus x minus 3 halve. Det innser vi også ved å bruke en distributiv lov baklengs. La oss vise det. 3 ganger x i andre er 3x i andre. 3 ganger minus x er minus 3. Og 3 ganger minus 2 tredjedeler er minus 2. Altså, vi har vist at dette er lik dette. Så bruker vi at dette her, som står inne i parentesen, og er en andregradsligning som vi kan faktorisere på følgende måte. Og da skal vi bare vise i prinsipp hvordan vi kommer frem til det, for hovedpoenget i denne oppgave er ikke faktorisering, derfor skal vi bare vise i prinsipp hvordan vi kommer frem til dette. Og det vet vi fordi at nullpunktene kan vi finne ved å bruke ABC-formelen som er. Dette her er en setning vi har lært tidligere, ABC-formelen, altså en andregradsligning, og ABC-formelen gjelder kun for en andregradsligning. Da kan vi finne nullpunktene til den, som er C1 gitt ved dette, med en minus, og C2 er gitt ved dette, ved en pluss. Og da kan altså andregradsligningen faktoriseres på denne måten. Så da vet vi at denne kan være x pluss x minus C1 gange x minus C2. Og da, når vi da setter inn for A, B og C, og der har vi en 1 her, så A-en vår er 1, og her er da B-en lik minus 1, og C-en vår er lik minus 2 tredjedeler. Så setter vi det inn i ABC-formelen, og får at C, 1 og 2 er en halv minus pluss kvadratrot av 33 sjettedeler, som er en tilnærmet lik, C1 er minus 0,46, og det andre nullpunktet C2 er 1,46. Dermed så har vi at, setter vi den inn dit nå, ja, og da har vi minus, og minus gir pluss 0,46, for vi har en minus der, og vi har en minus der. Og så setter vi da 1,46 inn dit, og da får vi x minus 1,46.
Som sagt, ABC-formelen ikke hovedpoenget i denne oppgaven, derfor så går vi bare relativt raskt gjennom detaljene her nå for å komme til hovedpoenget til oppgaven i forbindelse med globale og lokale ekstremalpunkt. Etter denne faktoriseringen så kan man lage et fortegnsskjema og markere på figuren når den deriverte er positiv, når den deriverte er negativ, og når den deriverte er lik null, altså der det er flatt. Dette er resultatet. Da ser vi at vi har tegnet tredjegradsligninger, og så ser vi at den deriverte, som er dette her, har vi da faktorisert den deriverte på denne måten. Da tar vi det første leddet, x pluss 0,45, 0,46, og tar det her nå, som er positivt i dette området, og negativt her, altså til høyre for minus 0,46 er det positivt, men til venstre så er det negativt. Så tar vi det andre faktoren, som er x minus 1,46, som er denne faktoren, og da har vi nullpunktet her på 1,46. Da ser vi at den grønne faktoren der, den er positiv for x større enn 1,46, og negativ for x mindre enn 1,46. Produktet av disse er da negativ gange negativ er positiv, og positiv og negativ er negativ, og så positiv gange positiv er fortsatt positiv. Derfor så kan vi altså skrive på følgende måte, at denne går opp sånn, ned sånn og opp sånn. Altså den deriverte er positiv her, negativ her og positiv her. Og den er null akkurat der nå. La oss se hvordan det er på figuren. Jo, vi sa da at den var null akkurat der nå, den deriverte. Ja, men det stemmer jo, for akkurat der er jo den deriverte lik null. Og det samme her. Akkurat her er jo den deriverte lik null. Og da er vi altså et nullpunkt akkurat der i knekken. Og da ser vi også at stigningen her nå er negativ i dette området. Så ned her så går det nedover. Så det stemmer jo, for da er den deriverte negativ, altså brattheten er negativ. Så går vi i dette området her nå, for her er vi da på vei oppover. Så her går det oppover. Så i dette området her så er altså f derivert positiv, altså fra x større enn 1,46. Så til slutt her nå, så ser vi også det at når vi går sånn, så ser vi også her at vi går oppover. Så vi ser at stigningen er også positiv her nå, når vi er nedenfor minus 0,46. Så her ser vi altså fortegnsskjema sammen med grafen, og ser vi altså hvordan stigningen er positiv. Stigningen er null, stigningen er negativ, stigningen er null, altså flatt, og så positiv igjen oppover her. Da ser vi også at det er et lokalt maksimum her nå. Det er lokalt fordi at det er bare maksimum i nabolaget, men et punkt her for eksempel, eller lenger opp her nå, er jo større. Derfor er det bare lokalt. Videre ser vi også at dette punktet her nå, det er et lokalt minimum, for dette er det minste punktet i nabolaget, men vi finner jo mange punkt som er faktisk mindre, for eksempel her, eller der, er jo punkt som er mindre enn dette. Men det er som sagt minst i nabolaget, derfor lokalt minimum.